av 10 advokater opplever ofte, eller med jevne mellomrom I foreldretvister, at barn blir hindret I å ha samvær med begge foreldrene, viser TV2-undersøkelse. Samværshindring et samfunnsproblem, mener advokatforeningen og stortingspolitikere som rystet over omfanget. Det har vært 4 forferdelige år. Jeg har alltid trodd at jeg var nesten alene. At det bare gjaldt meg. Maria har ikke hatt samvær med datteren på 4 år. Til tross for samværsavtale og at hun har foreldreansvaret for datteren, opplever hun at barnefaren har sabotert samværet. Jeg har følt meg rettsløs og veldig alene. Og mange har nok tenkt at det må være noe med meg. At det jeg som ikke en god nok mor. Maria fortalte sin historie til TV2 for et halvt år siden. Og den utløste et ras av henvendelser og reaksjoner. President, igjen har vi en sak. I februar påla Stortinget regjeringen å utrede strengere sanksjoner mot samværssabotasje. Gjennom TV2s dekning av samværssabotasje har vi I det siste blitt kjent med flere historier om det her. Det ganske trist å høre fortellinger om barn som rett og slett blir frarøvet samvær. Jeg vil faktisk gå så langt og kalle det en omsorgssvikt. Derfor det helt avgjørende med 2 ting. Rask reaksjon og effektiv reaksjon. Men hvor mange barn og foreldre rammes, og hvor vanlig samværssabotasje? Det vet ingen. Derfor har TV2 via advokatforeningen sendt ut en spørreundersøkelse til advokater som jobber med foreldrekonflikter. Undersøkelsen viser at samværshindring et tema I mange barnefordelingssaker. Og det var overraskende at det var så stort antall saker. 154 advokater som deltok I undersøkelsen har svart på spørsmålet. Hvor ofte opplever du samværshindring I foreldretvister? Oppsummert svarer 92% at de ofte eller av og til opplever samværshindring. Samværshindring har store konsekvenser for alle som involvert. Det har veldig negative konsekvenser for barnet. Det har veldig negative konsekvenser for foreldre. Som ikke får ha kontakt med sitt eget barn. Og det får dessverre sjelden konsekvenser for den forelderen som hindrer barnet I å ha kontakt med den andre forelderen. På Stortinget det disse 2 kvinnene som har vært mest toneangivende I diskusjonene om samværssabotasje. Vi har jo fått indikasjoner I det siste særlig på at omfanget der, men at det skulle være så stort, det var både oppsiktsvekkende og også veldig nedslående. Siden Maria-saken I september har TV2 fått direkte henvendelser som omfatter over 200 rammede barn. Problemet at ingen I det offentlige kjenner til det totale omfanget av samværssabotasje. Sannheten at I dag så har vi ingen omfattende kartlegging av hvor mange barn som rammes av dette, men heller ikke hvor mange familier som skadelidende under dette. Stortingets engasjement. Barneministeren erkjenner at han ikke har oversikt. Og at han fortsatt ikke har satt I gang noen form for kartlegging som kan gi svar på hvor mange barn og foreldre som rammes. Staten, myndighetene, vi har ikke fulgt med I timen. Og det begredelig, og jeg blir faktisk ganske trist. Maria venter nå på et rettsmøte I slutten av april. Og hun håper dette bidrar til å bringe henne og datteren sammen igjen. Jeg håper vi skal knytte bånd. At hun skal føle seg trygg med meg igjen. Det målet mitt. At hennes historie I TV2 har fått så store konsekvenser, mye å ta inn. Jeg veldig overrasket over omfanget saken har fått. Og alt det som har kommet frem I etterkant av min historie.